godt nyttår til statsråden, som jo i går hadde den store togtalen. Og jeg kunne jo ikke utstede noen garantier, men i hvert fall et løfte om punktlighet. Og nå er vi over på vedlikeholdet. Jeg synes det var et oppklarende innlegg fra statsråden i forhold til dette med hvor skal vedlikeholdet foregå, hva er det som skal vedlikeholdes hvor. Men jeg har likevel, og det ble jo nevnt i et tidligere innlegg, jeg er kjent med at av sikkerhetspolitiske grunner så er det viktig at dette skjer i kall det vennligsinnet land. Og så er jeg gjort kjent med, og bare be om at statsråden kan bekrefte det, at dette vedlikeholdet som vi da snakker om, skal foretas i kanskje mest problematisk av alle NATO-land. Et land som Norge har holdt tilbake EØS-midler til, nemlig Ungarn. Og er statsråden komfortabel med at dette komponentvedlikeholdet da, eventuelt hvis det er riktig, skal foretas i Ungarn? Ja, president, jeg har ikke den konkrete kunnskapen om det, så jeg kan ikke gå inn i en sånn debatt, men jeg vil understreke det som jeg sa i mitt innlegg, at det er viktig at det er vennligsinnede land, og så tror jeg det er viktig at vi uansett tar med oss i disse diskusjonene at vi kommer aldri til å komme i en situasjon hvor vi enten har egen produksjon eller et komponentlager på egen hånd som gjør at vi er uten sårbarhet. Dette gjelder jo ikke bare på samferdsel og infrastruktur, det gjelder på mange sektorer. Men jeg gleder meg over, i likhet med Stortinget, at dette blir en høyere bevissthet i den norske samfunnsdebatten, og jeg tror vi må gjøre mer på dette området fremover.